I dag er det søndag 10. juni, og jeg er på vei oppover fra Romsås og på mot Røverhula. I dag er det varmt, men det er litt vind, så det er veldig deilig. Så er det jo veldig fint å gå her nå. Ganske tidlig foreløpig. Jeg kjenner turen jeg hadde i går i beina. Jeg hadde litt for tung ryggsekk til ingen nytte. Da jeg ikke fikk lagt over, så jeg hadde med telt og sovepose og liggeunderlag og masse mat og klær. For mye. Rett ned i lia her så gikk jeg forbi en utenlandsk familie som var i ferd med å tenne opp engangsgrill. Det skulle lage seg lunsj. De hadde fått en melding på mobilen, men den var på norsk, og de skjønte ikke noe av den, så den hadde de bare oversett. Så kanskje et tips til de som sender et melding om brannfaren, at de også tar den på et par andre språk. Det er mer enn nordmenn som bor i Oslo nå for tiden. Hvor jeg havner denne dag, det er jeg ikke helt sikker på. Jeg skal bare gå en tur, litt rolig. Så får vi se hvor det er den. Da har jeg passert Romskjern og har gått oppover opp på Slattumrøa og er på vei videre retning sannsynligvis innom Lilloseter, så opp bakkene der etterpå. Det er ganske bratt, men jeg drikker litt når jeg kommer litt oppover før jeg begynner på stigningen der, så det blir moro. Ellers er det stilt og rolig i skogen. Det er litt folk rundt vannet jeg passerer og på grusveiene, men inne i skogen er det sånn her, helt stille og rolig. Ikke et menneske. Det blåser litt, men det er bare deilig. Nydalshytta til en jente. Den ligger i Lillomarka, ikke så langt fra Sinnover. Det er en ganske stor hytte, sånn hovedsakelig brukte grupper. Det er ikke sånn som en eller to leir. Det kommer store grupper på skolerasse, for eksempel på en 10-15 stykker. Det ligger et fint område. Det ligger et vann ikke så alt for langt unna her, tror jeg. Jeg ser ikke herfra, men jeg tror det ligger et vann bak her. Da har jeg gjort et nytt stopp. Det er nå mellom Sinnover og Solheimskogen. Dette er et sted jeg vanligvis alltid stopper på. Det har vært mange ganger, blant annet først i 2017 var jeg her. Det har vært en varm dag i dag også. Nå er det like før jeg begynner å danse Reindansen. Nå er jeg vel ikke akkurat kjent for å være noen danser. Men nå hadde det vært godt med Norden dråpe med regn. Veldig regn i dag, men kan liksom ikke se hvor de skal komme fra, men kanskje mye i løpet av kvelden og nærmeste døgnet. Forløpig er det bare å nyte det. Det har vært en lang periode med solen, og nå håper jeg det kommer litt regn.